Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake. Og hjertelig velkommen tilbake til Nipi. Hvor kan man ikke bare si hei på en vanlig måte? Hallo! De fleste vet jo at jeg har byttet nettverk til United Sverige, så nu ska jag begynne snakke på svenska. Neida, dere skal få slippe det. Men hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så skal vi gjøre en video som jeg har gledet meg til ganske lenge. For de av dere som vet det, så er jo jeg ultrafan av å spille The Sims. Jeg elsker Sims overalt på jord, og jeg har jo gjort flere Sims-videoer på kanalen. The Sims 4 har kommet ut med en tilleggspakke som heter Magiens Rike. Det er magi i luften, hva kan det være? The Sims 4, Magiens Rike selvfølgelig. Dette er en innholdsrik pakke med utfordringer for magikere av alle slag. Det å finne portalen er bare begynnelsen. Så denne videoen her er gladelig et samarbeid med EA, og jeg er så utrolig excited. Linken selvfølgelig til Sims og alt dere trenger å vite står i infoboksen. Tilleggspakka til Sims 4, Magiens Rike som jeg skal spille nå, det kom ut på, eller til PC og Mac den 10. september, altså det er relativt nytt. Og det kommer til PlayStation og Xbox One den 15. oktober, og det er ganske soon, så be prepared. Den videoen her er også typ en collab sammen med en jente fra Sverige og en jente fra Danmark. Cecilia Demant fra Danmark og Lisette Alfredsson. Jeg kommer også til å linke deres videoer i infoboksen, så sjekk de ut etter dere har sjekket ut min video selvfølgelig. Det er ikke bare jeg som skal få lov til å ha det gøy. Du kan også få ha det gøy, fordi det som er at jeg skal gjøre en challenge i den videoen her, som går ut på at jeg skal prøve å create en slags look i The Sims. Jeg skal selvfølgelig også spille det, så dere får begge deler. Men jeg skal prøve å sminke meg likt som den karakteren jeg lager i Sims. Så jeg tenkte egentlig at jeg skulle utfordre meg selv og prøve å lage en vanskelig karakter, så jeg må liksom se ender opp som en rar greie. Og du kan faktisk være med i trekningen av å vinne Magiens Rike ved å sminke deg som en av karakterene, eller gjerne recreate min look, og så legger du det ut på Instagram, og så hashtagger du Magiens Rike, og så er du med i trekningen av å vinne tilleggspakka Magiens Rike. Alt jeg sier nå av informasjon kommer jeg til å skrive i infoboksen, så dere kan bare sjekke ut der hvis dere synes at jeg er litt utydelig nå. Onsdag neste uke så trekker jeg vinneren, og jeg gleder meg. Jeg håper det er mange som melder seg på. Det hadde vært kjempegøy. Og husk at du er nødt til å ha åpen profil, fordi at hvis du hashtagger Magiens Rike på et bilde du legger ut i feed, og profilen din er låst, så kommer ikke jeg til å kunne se bildet du har lagt ut. Dette var det jeg visste best med Sims. Bam, bam, bam. Glimmerbrook. Vi flytter hit. Ok, hva skal vi kalle oss da? Herregud, det er så teit, fordi at hver eneste gang jeg har laget Sims, så har jeg kalt den for Nelly Diamond. Men det høres ut som et slags noen som danser på kveldene, for å si det sånn. Men vi kan hete Snugudugubu Hansen. Ung voksen. Zubududu. Wabazi Blingo. Velg ambisjoner. Ambisjonene mine er kreativ, maler, musikalsk geni. Nei, rikdom, vidunderlig rik, herregårdsbaron. Digert fancy hjem, vet du. Der personlighetsstrekk, skal vi ta sånn jeg er da. Jeg er tullebok. Jeg er klønete, som bare fy, kan man jo si. Der er det meg. Jeg er bråsint også, det er jeg. Skjønne. Ok, og så må vi jo finne ut av hva vi skal ha på oss her da. Og det er her hele greia kommer. Hvor jeg skal sminke meg. Det jeg tenker er jo, ok, jeg liker utgangspunktet i hennes fjes her. I want to be green, fordi jeg vil være en heks. Så det som er spennende her er jo å se om jeg har en form for grønn skygge her av noe slag. Har jeg ingenting grønt? Det hadde vært så gøy. Ok, jeg hadde faktisk ikke noe grønt, men jeg vet at jeg har noe blått. Kan ikke jeg være en sånn trollkvinne? Er ikke hun blå? Ok, så jeg har funnet en metallisk blåfarge her, som jeg tenkte vi kunne krydre opp ansiktet litt med. Så det jeg gjør da, rett og slett, er at jeg tar min favorittkost her, og så tar vi litt, vi sprayer, spray. Ok, så da er det jo egentlig bare å, jeg har speil her.
Det här är gøy. Metallisk blå? Da, John. Är den här blå eller är den grå? Nej då, den är ju blå då. Vi vill ju vara en ordentlig. Ja, vad blir vi när vi är blå då? Är man sån trylle? Jag vill kalla mig för en sån trollkvinna. Wow! Det här må jag ju säga si är en look jag borde ha sån to go look. Nå begynner det å ligne på nå. Vi ligner litt da. Nå blir det så bra, ja. Sånn, da vi jo kommet et godt stykke på vei, vil jeg si. Ok, vi må gjøre noe med øynene hennes, fordi jeg har grønne øyne. Hun har skikkelig eyeliner her da. Skal man gå for det også da? En veldig kraftig eyeliner. Her jo noe enhver kvinne ser bra ut i. Åh, jeg så dårlig på å legge eyeliner egentlig. Går vi hardt til verks her. Wow. Der. Nå begynner vi å få... Vet du hva? Jeg skal sette dere litt nærmere. Huddetaljer. Har vi masse kviser her et sted? Hva slags farge skal vi ha på bryna? Skal vi ha rød bryn, eller? Fordi jeg vil farge bryna mine rød. Because I love red. Wow. Jeg har faktisk tenkt på av og til å ha rød bryn på grunn av håret mitt. Hadde ikke det vært kult? Ja, jeg er jo ikke noe sminkeguru da, så det her blir jo litt så som så, men det er jo bare charmerende, det er ikke det? Ja, jeg vil jo kalle meg very nice. Nå begynner vi å ligne litt nå, eller? Med tanke på at hun er blå, så synes jeg litt lite av sminken her, men ok, jeg tok på brun, og da ble det litt sånn mørkeblå, men det har jeg også, vet du. Her, ja. Den gleder jo veldig inn, da. Kanskje vi kan finne en som er litt sånn... Den her skal liksom være litt lilla. La oss prøve oss på det. Med tanke på at den fargen jeg har fra før er så... Se her, vet du, nå snakker vi. Det er nydelig. Da tar vi litt blush, og så tar vi den mest rosa blushen vi har. Det er den der, tror jeg. Der, ja. Nå begynner vi å ligne på en ordentlig trolldame her. Siden vi har gått for en litt sånn metallic look, så tenker jeg at vi også kan gå for litt metallic lips også. Hva tenker dere om det? Jeg har faktisk en metallic leppestift her. Her, ja. Oi, oi, oi. Hva synes dere? Jeg begynner jo å ligne på en litt sånn trolldame nå, da. Og så til slutt her så har vi kan man ha det her i? Fordi det var litt kult. Ja, men i rødt. Wow! Ok, det vi gjør da er at vi bruker leppestift, og så tegner vi. Nå skal jeg prøve så godt jeg kan å tegne litt sånn stjerner. Og det hadde vært så kult om det hadde gått. Og så har hun jo litt sånn røde dotter her og der, da. Og en måne. Men den her kan jeg jo få litt rødere bryn nå, da. Nå synes jeg at vi begynner å bli ferdige her, skal vi se. Ok, vi må fikse håret. Vi må først og fremst ha rødt hår. Det håret her synes jeg er så fint. Eller det her jo er fint. Eller blir det litt for ordentlig? Det er mer min type hår, ok? Pleier jo jeg å ha luer da, men finnes det noen kule luer her? Jeg skal jo være en trolldame. Er den her litt sånn trollaktig da? Den var kul. Den var veldig kul. Wow! Yes! Må vi jo finne noen kule klær her også, da. Ok, jeg må ha litt lyd i bakgrunnen, det er så fint. Her er det jo sånne klær, ja. Siden det er tilleggspakke, så er det jo sånne... Hello, magician! Det er det jeg egentlig burde gå i. Den der, der har vi meg. Hallo, jeg elsker det her. Ok, og så må vi ha sko. Og her har vi også... Jeg elsker det her. Jeg elsker sånne nye greier. Ok. Åh, jeg skulle hatt en sånn hatt. Nå er vi jo nesten helt like. Wow! Ok dere, men da har vi Snugudubu Hansen klar her, og tenker at nå drar vi ut, og så finner vi oss en bolig. Klar? Skal vi se. Jeg har 20 000, så det jeg må gjøre er jo å flytte inn. Ok, vi skal flytte inn her da. Vi må jo begynne et sted, ikke sant? Så da flytter vi inn i den her. Blir hun glad. Hun som liker å bo i sånne svære herskapshus, det var en av mine ambisjoner om å være kjemperik. Så det vet jeg ikke helt om passer så veldig bra til det huset jeg skal bo i nå. Ok, jeg vil bare begynne å spille med en gang, jeg. Selv om jeg synes det er veldig gøy å møblere hus. Men jeg har jo bare... Nå har jeg bare $2,500 igjen. Det står at jeg er grei, det er hyggelig. Å nei, nå krysset jeg ut den, det var jo ikke så... Unnskyld. Spis potetgull. Ja, ok, det er i hvert fall meg. Åh, det var grusom tapet. Det jeg egentlig har lyst til er å gå ut... Jeg vil bare zoome ut og se. Se så fancy det er her. Det er skikkelig sånn der trolleskog og... Her er det noen. Kan jeg hilse på han? Gå hit. Nei, ikke gå da. Kan ikke jeg snakke med han? Vennlig. Vennlig introduksjon. Morsom introduksjon. Han bare går! Jeg vil hilse... Nei, nå løper han! Far, Jan. Jeg følger jeg etter da, eller? Jeg løper etter. Det er gøy.
Jeg vil se hva slags kule ting man kan gjøre her. Sånn i forhold til andre tilleggspakker. Veldig voldsomt til løping, da. Og jeg på besøk, jeg hos han, og han i huset sitt, og så bare... Og der han! Yes! Ok, tenk at jeg løp så langt for å hilse på en gutt. Det aldri når jeg gjør virkeligheten, for å si sånn. Gjør dagen lysere. Flash? Flash, flash. Ektefølt kompliment. Nei, må ikke du gå nå, da? Hallo? Stopp! Surf på nett. Du står i en samtale med en, så du bare begynner å surfe på. Hallo? Stopp nå da. Må du gå så fort? Det orker jeg ikke. Spør om dagen. Åh, yes, nå venter han. Oh, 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 it's magic. Her kommer jeg, vet du, løpende. Han bare løp fra meg. Fordi at jeg skal drive og spille på mobilen, så sykt teit. Se så kult det her. Fikk dataspillferdigheter. Snugudugubu kan videreutvikle ferdighetene med datamaskiner, nettbrett, bevegelse. Selvfølgelig, vi lever i 2019, gjør vi ikke det? Ja. Nei, har han gått sett seg på sofaen min? Men i alle dager. Det var en veldig liten TV. Jaha, skal vi sitte her da og sladre? Gjør opphisset, fordi jeg sånn bråsint. Jeg på tide å begynne å krangle. Åh, det var gøy å få til å slåss eller noe. Og meg når det blir uvenner. Gi elektrisk støt i hånden. Good friendship over here. Gjør narr av vanntrekk. Er det noe jeg skal gi støt? Ja. Dokker. Så ler jeg av dette på. Fornærm skrik til. Åh, Gud. Gjør narr av vanntrekk. Vi skal bli kjempevenner. Inviter til falsk fest. Det er gøy. Sov? Hallo? Du klarer å drite og sove nå? Nei, må gi deg. Ja, men kan han der... Hva er det han driver med? Prøver å roe seg ned eller noe? Og når han sint, står det. Etterlysten plaging, men i gure land. Ramp, hva mer kan man gjøre da? Start urimelig rykte. I love this! Klask til. Det her er så gøy. Hva i alle dager? Nei! Blir de venner av det? Kast drink. Jeg skjønner ikke om de ler eller om de er... Nei, ok, de gjorde ikke. Nei, fly, drar jeg dem nå. Jeg burde egentlig stikke nå, takk for at du var sammen med meg. Skal du ligge der og sove i den stugge senga der? Og hør musikken. Åh, Gud, så kult. Ikke hvis jeg selger den. $340. Her, vet du. Så kult! Her er det sånn magikerseng, liksom. Så sykt fresht. Vi kjøper den her. 500! Jeg bytta en dobbeltseng mot en mindre seng. Den dyrere pris. Oi, alle dager. Hva mer er det som er sånn magikergreier? Vi må ha et bilde over senga. Magikere må ha en stram timeplan. Om du ikke beregner den magiske tiden din, kan det bli flaut for alle. Ingen grunn til å utsette det lenger. Skaff deg magikertimeplan og hold oversikten over månens faser. Og når det er best å brygge eliksir for deg tilgjengelig hos... Body be du ba di du ba da ba da boop .no. Wow! Ok. Skal 12 for magiske formler, det må vi ha. Ok, hvor skal vi sette den da? Stua? Her. Det er 1300 igjen. Ok, her er teppet også. Vi må kvitte oss med det greiene her. Det går ikke an. Altså, jeg blir sånn, det er så mye kule greier her, at jeg blir helt sånn. Glem de tunge, gammeldagse krystallkulene. Det er så 400-tallet. Ikke spå fremtiden. Lev i den. Skaff deg byspådomsspeil og se hvem som står på den andre siden av døra før du åpner den. Rett fra ditt helt egne byspådomsspeil i full lengde blir nabolagets Nostradamus. Wow! Yes, thank you. Ja, lag deg litt mat under da. Sure sim. I det kjempefine kjøleskapet ditt. Kanskje vi skal kjøpe nytt kjøleskap også? Apparater. Vi har ikke råd. Ok, da får vi jobbe litt da, tjene peng. Hva du lager nå? Ostesmørbrød. Åh, nå fikk jeg lyst på ostesmørbrød. Javel. Åh, det kommer sikkert begynne å brenne. Jeg elsker at jeg er blå. For en grusom genser. Vet du hva? Jeg tror vi sier nok for nok. Ok dere, men det var videoen. Nå gleder jeg meg sinnssykt mye til å bare sitte og dulle på meg selv og bare bli kjent med tillitspakka.
Sånn helt seriøst, altså jeg er så ekstremt glad i Sims, og jeg synes det er så spennende å se når det kommer nye tilleggspakker. Dere må ikke glemme å melde dere på konkurransen. Som sagt, så tar dere et bilde. Dere recreater enten den looken her, eller en look fra The Sims, Magiens Rike. Og så legger dere det ut på Instagram, og så hashtagger dere Magiens Rike. Jeg kommer også til å skrive all informasjon som dere trenger å vite i infoboksen. Sånn at da går dere ikke glipp av det. Hva synes dere da? Var looken min, var ikke looken min? Ganske fin den her looken, jeg liker den. Så yes, det jeg synes vi kan gjøre nå er for en fin avslutning på spillet. Så tenker jeg at vi kan gå og spørre Markus hva han synes om denne looken her. Om det er noe man burde satse videre på, eller om det bare tilegner seg Sims. Markus er litt syk, så det kan hende at han... Er det ingen andre hjemme? Det er jo ingen hjemme. Det er ingen hjemme som kan se sminken min. Hallo! Sånn får det være når han får se sminken min da. Han som kommer der. Men som sagt så håper jeg dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Husk konkurransen. Det har vært så sykt fett å sett hvordan dere velger å løse det her. Og har du lastet ned Sims 4 fra før av, og har tilleggspakken, skriv i kommentarfeltet om hva du syns om spillet så langt. Woohoo! Over og ut!